veldig kjekt å forlenge. Jeg har hatt lyst til det, og det er skikkelig gøy. Det er liksom klubben i mitt hjerte, så det er veldig kjekt å kunne få være videre her og være en del av det Viking har på gang. Alle jentene som jeg spiller på lag med, de er jo helt fantastiske og gjør at det er veldig lett for meg å utvikle meg i dette miljøet. Og trenerne og ting ser veldig bra ut og er veldig bra i Viking, så det var egentlig et veldig lett valg å fortsette i Viking. Det har vært et bra år for meg og for jentene, men jeg har utviklet meg sånn som jeg vil og har veldig mye ennå igjen å lære, så jeg tror det er Viking riktig plass for meg å fortsette å utvikle meg sånn som jeg vil. Så året har vært bra, og jeg gleder meg til neste år. Det har jo vært historisk å være Vikingspiller denne sesongen. Det kommer til å bli noe jeg aldri kommer til å glemme, og det har vært skikkelig stort for meg og jentene, så det er virkelig noe vi skal bygge videre på, og en erfaring vi vil ta med oss i første divisjon neste år. Så jeg tror vi er veldig klare, så det blir veldig spennende. Opprykket betyr jo egentlig alt for veien videre, og det var virkelig på tide. Vi har jobbet lenge for det nå, så det var veldig på tide at det kom, og virkelig, virkelig bra timing. For nå er vi klare, og jeg tror vi kan gjøre det bra i første divisjon, og jeg tror alle ser veldig frem til det, så det var veldig gøy. Jeg tror mulighetene i første divisjon kommer til å være bra. Vi skal være et lag som kommer og får øynene opp for folk, og vi skal være et kult, ungt lag som er skikkelig fremover etter. Kult lag å se på, score mye mål, og egentlig være gønner på.